i dag så har jeg spist frokost. Klokka er 7:34. Og vi skal på Warner Bros. Jeg er ikke så gira, egentlig. Og så skal vi på noe shopping. Farmers Market. Farmers Market. Ikke at jeg synes det er så interessant. Så dere får jo henge med. Det er ikke en veldig spennende dag. Jeg kommer kanskje ikke til å logge så alt for mye. Så dere får bare henge med, som vanlig. Ja. Kjør. Altså, men da er vi på Farmers Market. Og der kan jeg også. Farmers Market. Andrea og Gira, som vanlig. Første stasjon, holdt jeg på å si. Å, fader, da var det mange folk. Mat er første pri akkurat nå, for jeg er skrubbsulten. Så blir det muligens, det blir, det er jo ikke muligens, det blir shopping etterpå. Jeg vet ikke om det blir på et senter eller outlet, prøv å finne ut av det. Jeg har greia at jeg har veldig lite strøm nå, fordi nå driver det batteri og blinker nå, så det er fullt mulig at jeg ikke får filmet med det kameraet her, og da må jeg liksom ta noen klipp med mobilen min. Det går sikkert fint, men da gidder jeg kanskje ikke filme sånn kjempemasse, men litt rann i hvert fall. Åh, ja, jeg gikk tom for strøm, som dere sikkert skjønte, så at, men jeg har ikke gjort så veldig mye spennende. Og så har jeg vært her i en liten stund, ikke så alt for lenge. Dusja, klokka er 8:50. Og jeg vurderer å stikke ut og kjøpe nachos. Sjansen for at jeg kommer til å gjøre det er såpass liten, fordi jeg ikke klarer å gjøre en dritt på egen hånd. Og Tony er sliten, så hun kommer til å bli på rommet. Så det er mulig at jeg lettere skal bare legge meg noe snart, for vi er fri i morgen, så jeg kan sove så lenge jeg vil egentlig. Men jeg er skikkelig trøtt. Og det tror jeg dere ser også. Og det ene øyet mitt er helt trøtt. For jeg dusjet med sminke, og så bare gneier jeg alt ut av øyet mitt, og så bare fikk jeg det i øyet, og så bare... Så tar jeg frokosten i morgen et annet sted. Jeg kommer fucking sikkert til å stå opp klokken 7 for å spise frokost her, altså. Da tenker jeg egentlig bare at jeg sier natta nå. Morgen alle sammen, i dag er det, jeg er veldig dårlig på å si hvilken dag det er i disse vloggene, det merker jeg. Hvilken dag er det, Tonje? Onsdag? I dag er det onsdag, og det er 1. mai. Vi har fri i dag, sånn at vi kan gjøre hva enn vi vil. Og da har jeg og Tonje tenkt til å dra på shopping. Vi tenkte å ta en Uber bort til Glendale, som er et ganske stort kjøpsenter. Som er sånn 19-17 minutter unna. Klokka er nå vel snart 11. Så vi tenker å dra hvert øyeblikk. Spise frokost også. Og været er faktisk veldig, veldig fint i dag. Så jeg skal vise dere hva jeg har på meg straks. Sol. Litt skyer. Veldig fint. Og det er sånn, når det blir sol i Kalifornien, så blir det veldig varmt. Og når det er skyer i Kalifornien, blir det fort veldig kaldt. Så det er litt sånn problematisk. Det her er i hvert fall det jeg har på meg. Det er det jeg har på meg. Jeg har disse solbrillene, håret mitt opp sånn. Topp fra Paxson. Skjørt fra Zara. Lepper fra 50. Gratis, fordi kortet ikke funket. Fordi her i USA
USA så er det en swipe-greie, jeg vet ikke, den fungerer ikke alltid, så sånn du må bruke chipen, og de hadde ikke sånn chip-greie. Oh my god. Helt klart, ja. Nam. Den var veldig god. En chipotle taco-greie. Etter mye om og men om å få tak i noe glutenfritt, så ble det chipotle. Fått opp den greia her. Ja, veldig grisete greier, så at jeg er litt sånn, jeg må ha et serviett. Ja. Litt glutenfri microwave mat som jeg har litt lyst til å prøve, som vi ikke har i Norge, som jeg tenker at jeg har litt lyst til å smake på, for da har jeg litt å spise på rommet også, men da har jeg litt lyst til å spørre inne på hotellet om de har lyst til å fryse det ned for meg, fordi vi har bare en liten kjøleskap og jeg må nesten fryse ned de greiene her, så nå skal jeg egentlig bare ta en fuktighetskrem, og så har jeg tenkt å skaffe oss en Uber. The Uber! Ja. Sånn, nå er vi tilbake på rommet. Vaskedamma er her for å vaske. Vi kom litt grann, ja. Jeg tenkte å vise dere hva jeg kjøpte på Target. Jeg kjøpte glutenfrie chocolate chip cookies. Ja. Det var akkurat det sto også. Chinese noodles and veggies. Har ikke sett, det har vi ikke i Norge, så da hadde jeg litt lyst til å prøve det. Gluten-free smoked at Langoda mac and cheese. Så det er mac and cheese. Jeg er egentlig ikke så fan av mac and cheese. Jeg synes det er veldig kvalmende. Men jeg har jo lyst til å prøve det, for da har jeg noe å spise på kvellingen. Og så kjøpte jeg denne, som er en slags three cheese and kale bake med litt pasta og grønnsaker og sånt, og ost. Så kjøpte jeg en shave cream som er sensitiv, sånn at jeg ikke dør av den. Kjøpte jeg en Cetaphil Pro Dry Skin hudkrem, fordi jeg har hørt at den er veldig bra. Og så til slutt denne It's a 10 Miracle Leave-In product. Jeg har hørt at den er veldig bra den også. Jeg har bare kjøpt den lille, bare for jeg har lyst til å prøve den ut egentlig. Bare ren nysgjerrighet, ikke noe annet. Og det var det jeg kjøpte på Target. Alt det andre jeg kjøpte får dere se en annen innkjøpsvideo senere. En time senere, jeg sovna. Nå har jeg tenkt, Tonje er her også! Nå har vi tenkt til å dra på Sephora hjem og ha noen vipper. Mulig jeg kjøper noe mat, Tonje har nesten ikke spist i dag, det bekymrer meg. Og så skal jeg på Victoria's Secret og kjøpe noen truser. Heng! Sånn, da sier jeg ha det for dette. Adios! Faen, skal du komme her og ødelegge alt? Da sier jeg takk for... Ja, nå får hun et astmaanfall her, men ikke bry dere om det. Det er ikke så farlig, vi kan ta det sammen. Jeg vet ikke om jeg er på slutten av vloggen eller hva jeg er, men jeg bare sier at det var alt for i dag. Jeg må bare si det. Ja, vi er alle litt ustabile her. Ok. Bare hør da, hun jubler jo aldri å få på hånden her, da. Da sier jeg i hvert fall natta, og vi ses i morgen.